Hei sånn, da vi ute på tur igjen, vet du. Og nå tenkte jeg å vise deg en pakkeløsning som vi har satt sammen, som vi har kalt Hekta på turkjøkken. Og det består av en Falkeberg Windmaster brenner og Falkeberg Hiker Lightweight, som er et kjelesett. Og det kjelesettet her, det består av flere deler. Det er en bra størrelse på den kjele her, med lokk. Du har en stekepanne, du har en kaffekjele, du har en stekespade, du har to boller som du kan bruke til å spise av, og en svamp for å vaske alt sammen etterpå. Det som er bra med det settet er at håndtakene er veldig gode, sammenleggbare, men de er skikkelig solide. Brenneren her, Windmaster, det er en brenner som er enkel å slå sammen og slå opp, og den blir ganske stor, så den står stødig når du har slått den opp. Og den har også et relativt stort brennerode, så her får du bra varme. Kjelesettet kommer i en praktisk liten oppbevaringspose. Tar en liten plass i sekken, og brenneren kommer i den boksen her. Så det er Hekta på turkjøkken. Genialt produkt. Så da tenkte jeg egentlig bare å lage meg litt kaffe.